Yeah. DJ Open? Huh? Oh yeah. Okay. Come on. Come on. Come on. Tick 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 tick. Come on. DJ Open. Yeah. Da er dere med. Jeg heter Henrik Farley. Jeg kan jo starte med å snakke litt om meg selv, før jeg snakker om dere. Jeg har gått på Steiner-skolen hele min skolegang. Wey! Det ser vi. Var det der? Det ser vi. Ok. Vi ser hva vi skal se. Nei, men det er greit. Det er mye fordommer imot folk som har gått på Steiner, som dere så akkurat nå. Vi kommer tilbake til deg etterpå. Og de har tenkt å avdanke litt her i dag, da. Ikke sant? Fordi de er jo ikke samme. For eksempel det at... og ja, altså, dere kan jo kanskje se at jeg har gått på Steineren, fordi jeg har jo ikke skjorte på meg, som mange her. Men det er fordi jeg ikke har skjorte. Eller jeg har en skjorte, men jeg har sydd den selv. Eller nå lyver jeg for humorens effekt. Jeg har tålet den selv. Ut av noen hundehår eller menneskehår, jeg vet ikke. Jeg bare fant noen sluken, men i hvert fall... Og det er veldig mange fordommer imot folk som har gått på Steineren. For eksempel det at det ikke er noen matteprøver på Steineren, at vi ikke har samme mattespørsmål som dere. Det er helt feil. Vi har akkurat samme mattespørsmål som dere som har gått på ekte skole. Et veldig vanlig spørsmål er for eksempel sånn, hvis denne blomsten er 7 cm høy, og denne blomsten... Ja. Har dere gått på Steineren? Har dere det? Ikke sant? Ser dere hvem jeg har vært med i 13 år? Jeg har gått på... Hvis denne blomsten er 3 cm høy, jeg skal bare tilbake til det jeg egentlig skulle snakke om. Nå ble jeg litt satt ut her. Visste ikke at begge søsteren min skulle være her i dag. Men hørte om det. Hvis jeg tar vitsen uansett, det er sikkert ingen som husker hva det var, men hjelp opp. Hvis denne blomsten er 3 cm høy, og denne blomsten er 7 cm høy, hvor stor sannsynlighet er det for at du får en jobb etter denne dansen? Det er et vanlig spørsmål, svarer jeg jo nei, ikke sant? Jobber dere to? Hva da? Ja, ok. Som alle andre, uten min danse. Fordom er det at det ikke er noen mobbing på Steineren. Det er også feil, det er veldig mye mobbing, men det er litt mer sånn kreativ mobbing. Ikke sant? Fordi det er mye dikt og teater og sånt på Steineren. Så veldig vanlig greie er for eksempel sånn, suk suk, du har litt kukk. Det er liksom ikke har gått så lenge. De går rett på rime, det er ikke så vakkert, ikke sant? Men for oss som har gått litt lenger da, er det litt vakrere, ikke sant? Da er det sånn, sola, månen, daler, byens varme, fyller meg opp. Tro det eller nei, suk suk, du har litt kukk. Det ble bare tilfeldigvis deg, jeg vet ikke hva du... Du var sikkert kjempe... Dette skal jeg egentlig snakke mer om, merke her. Men er dere sammen? Nei. Dere er sammen? Vet dere hva han... Hvor er du... Hvem er det? Er det noen som satt der? Du er med i? Trekantforhold? Fett, ass. Det er Robin, har det opp. Men... med faren min. Men i hvert fall... det skal vi ikke snakke om. Men det er det jeg prøver å si her i dag da. Ikke mobb folk som har gått på Steineren. Fordi... Hva visker dere nå? Jeg ser deg fortsatt. Du går ikke hjemme deg bak. En person som er rett foran deg. Går det bra? Dere er de kugerne på byen. Hæ? Hey. Prøver å finne noe ferskt kjøtt. Liker dere det dere ser? Liker dere det dere ser, spurte jeg. Jeg stiller dere snart. Skål for dere. Ok, hvor mye tid har jeg nå? Det er såpass, ja. Ok. Jo, så ikke mobb folk som har gått på Steineren, for det er faktisk veldig mange som har gått på Steineren, som er mennesker sånn som dere også. Ikke alle. Noen har dreads. Det er en tenker. Hva har dere i dreadsene deres? Ikke en fremtid, i hvert fall.